ekstra utfordringer på grunn av å være skeiv. Vi har et begrep integrering. Det veldig viktig alle innvandrere lærer språk og komme nære med norsk kultur og annet. Jeg tror personlig norsk integreringspolitikk en one way. Jeg synes jo egentlig at integrering et problematisk begrep, ikke begrepet i seg selv, men hvordan det brukes i dag. For ofte når vi snakker om integrering, så snakker vi om sysselsetting, det å komme i jobb, det å ha nettverk, men også det å bli assimilert, sånn at man ligner så mye som mulig på majoritetsbefolkningen i Norge. Og jeg tenker at integrering bør ses på som en prosess som skjer gjennom et liv. Men en av grunnene til at jeg også synes dette problematisk begrep fordi at man ofte pålegger individet ansvar og ikke samfunnet. Det handler om at du skal ut i jobb, du skal lære deg språket, men ikke hvordan vi skal samhandle som et menneske. Jeg synes det gir mer mening å snakke om inkludering. Og jeg tror at hvis vi hadde snakket mer om inkludering enn integrering, så ville integrering skjedd naturlig i den prosessen. Og så hadde man lagt vekk det å assimilere, det å passe inn, og heller liksom åpnet for et større mangfold. For det en berikelse. I et stort mangfold så blir samfunnet mer beriket da. Målet mitt var utvikle perspektivet til selv og tenker og se fra andre perspektiver på samme spørsmål. Fordi vi bor i et samfunn, vi skeiv, men vi har forskjellige situasjoner, forskjellige bakgrunn. Det veldig viktig vi har god forhold med hverandre og deler informasjonen og føler og kjenner andre situasjoner. Vi en fellesskap og vi må hjelpe hverandre som skjedde i forrige uke. Mer enn 2000 personer skeive kom på gata. Protect your racialized disabled people. Protect the racialized indigenous and everyone, all people of color, all religions, Muslims especially. Protect them. Protect the queer! Integrering ikke inngangsvei. Mens jeg lærer et nytt kultur, sånn som i Norge, men norske samfunnet bør akseptere meg og akseptere mitt kultur. Hvis jeg blir ikke akseptert, jeg blir marginalisert. Det kjenner jeg mange, ikke bare personer, jeg kjenner noen kolonier her i Norge, som de ble ikke akseptert, og de har skapet eget koloni, og man kan bli skuffet etter hvert. Vi som mennesker unike. Så hvis jeg skeiv, det betyr ikke at alle de som skeiv representerer meg. Det betyr jeg representerer meg selv. Hvis jeg fra Midtøsten, hvis jeg muslim, hvis jeg representerer bare meg selv. I'm just myself, even that someone say, oh yeah, she was crazy. Because the world is already designed like the world is already designed for people to, if they're not a specific way, they're crazy. They're not normal. This is the norms, the society or maybe norms. saying crazy to someone. You just say weird, you know. Yeah. Verden endrer seg hele tiden, og dette struktur eller alle de normer skal bli endres i fremtid. Så vi trenger ikke å holde den. Vi trenger ikke å gi dem de normer sjanser til å beverke oss. I går natt drømte du om våren. Rute liliene sang. Akk, blodig asylant. Tømt for identitet. Tømt for familie.
for kjærlighet, for det du var, for det du tømt for mennesket. Så synd at du ble et tall på et stykke papir. Andre utfordringer skeive asylsøkere og skeive flyktninger møter på I innføringsklasser når de skal lære seg norsk. Så det også veldig lite kunnskap om kjønns- og seksualitetsmangfold blant lærere I disse innføringsklassene. Det ikke obligatorisk for lærerne å ha kunnskap om det. Som også erfaringsmessig så det veldig mange elever som har gått på innføringsklasser som forteller at de har blitt utsatt for homofobi og diskriminering og seksuell trakassering I klassen, som også da kan føre til at når læringsmiljøet så dårlig, så kan det føre til at de ikke får tilgang til den språkopplæringen som både obligatorisk og som nødvendig for å kunne klare seg I Norge og for å kunne få et nettverk og tilgang til arbeid, men også for å få tilgang til permanent opphold og statsborgerskap på sikt. Det veldig interessant fordi I koronatiden det var flere som sa det passet så bra med digitale løsninger, fordi da kunne de være på trygt sted I sitt eget hjem, og så fokusere på ordentlig og lære hva de lærer om samfunnet og norsk kultur og norsk språk. Så systemet også I Norge, migrasjonspolitikk, veldig streng, og det blir bare strengere og strengere I stedet for å gjøre det enklere for personer som trenger beskyttelse å få det.